Ta frostet var færre ur hjørene, sådde Mumimamma graskarfrø. Såleis, ja. Såleis. Hvor blomstret er ikke? Jeg fikk et av freie for lengre tog så gjerne, det kan sko gammalt. Det er halda seg annars lunge. Jeg skulle være bare kall og kvemblommer, men nu halte jeg ødler og loika. Jeg sover unga frukter. Her er ikke fratt som knoppar, og... Ja, men så får vi da ikke graskar. Nei, tog i verre. Utliten er ikke alt oppgjørst. Åh! Nei, på jeg nå! Ha! Her er min sanna kventblomma. Nu skulle du bare ha nekra kaldblommer røysene. Så må ni løytel, mannen i brøver orska blomstra. Og når 2 dager skjøttene kom min sann trutjar kaldblommer. Mamma, vi tar ikke grasskarpen jar. Jeg vet, og i løtene synes at vi verre så vidt alls ikke graskar få og i år. Nei, alvara. Ja, det ser så løs ut. Og jeg som elsker grasskars tørste. Eisne er. Jeg tår jo ikke lova. Hetta ser alls ikke gærlig ut. Få vid noe graskar himmel. Oi, kanska. Det er alltid friere enn åtte. Nu må vi vågne at det blir høyt størst. Satta sida så kom bara 8 graskar, men Mumimamma var sera glad. Nu hette det da. Røy nu å få som mest på sjur. Ja, öll skulle släppa smakka. Helt otroligt. Så størst graskar har vi jo kan se fyrr. Og i jar var det så størst. Gosse kan hetta bæra til. Jeg kjenner det ikke. Det var kanskje regne. Fantastiskt. Man har så størst graskar smakka vel. Vars du kvært? Jeg halte det kan være oppa til større. Ha? Jo, tog det det øyneste graskare, så kanskje drevet av kraft fra hinnen, en så elektrisitet. Mumimamma. Og for å lette det vekse så størst som det vil. Hun har verst. Men si ikke, jeg halte det skal være et løndarmål. Nu så. Så vil det pure oppfæren. Nu skilje. Takk. Mamma, sier du ikke ena for lenger tog så gjerne jeg vet helst bare finne 8 graskar i år? Nå sier jeg til. Gjør du ikke? Jo, da sier du, og så lover du at vi skulle få graskarstørste. Minnes du ikke det, mamma? Jo, nå du sier det. Nå måtte graskar være så størst at vi kunne ete det. Helt du ikke? Ja, størst og størst. Er det spilt? Nei, det skal jeg ikke si. Ja, men er det ikke noe størst? Nei, nettopp. De heldur veksa sinter enn. Ok. Jeg færger litt i ørende. Først ut til Kalle. Nei, jeg bare rent ut til fru Filifjong. Så. Tror du meg ikke? Jo. Satt sier jeg så færger ut til henne da. Tror at det er det? Kan jeg kanskje ikke færge ut til Filifjongene så ofte jeg vil ho? Jo, sjálvan kan du det. Jeg færger ut gosse så er iver her nå. Ja, men hvert i verden bærer i Mumimamma? Jeg dog ikke særlig vel lett likva. Hei, Mumimamma! Skunda der!
Kvært nu? Det graskar? Kom själv och hick! Hick! Det blir bara större och större! Nej. Ha? Nu blir det så størst at det sast lenka løy. Rätt ut du! Og jeg vil ikke at nekker skal sutja det enn. Vi tar vars namna också om! Hvordan mener du? Också där onkel stjälta! Stjål graskar ikke mer og nøy. Vi må vara sera världen! Vi må krekva det. Ha? Ja. Ja, nu sast det hos Ritje. Nu henter ikke. Men folk är alltså öjliga förviten. Det det? Ja, det kunde väl hänt att de fick gå inte efter kvätter innanför i stiget. Du ikke hava løntarmål. Oi. Hva hända? Mamma. Jeg var bare sinte klomprot, lille mun. Ja. Kvärt ligger här i hjärsta. Det storen. Kvitt här. Mamma blev så omdallig. Hur tog ösne var näst här? Vad det som bäger henne? Jag vet inte, men jag har väl lagt till mestjes att hon lyra sin drau. Oi. Og Johanne breit hon eina til lersken til ommo. Oj, herrans navn. Kanst du ikke røyna tåsa vi henne? Ja, hvor skulle det annars? Rätt ut du. Jag ska göra det. Men mon pappa, hon har ikke få frendre av vi stora fyr henne. Tog så väl illt värre. Nettopp. Hej, är Mummi inne? Hallå! Aha, Vad huxar du om? gräs, vötlen. Vad säger du? Hva vil du? Jag vill bara veta om Mummi är inne. Snart ska det han är sjuk. Jeg helt storen. Får jag till? Hon är bara sin dra kryme. Ai, det var ikke det jeg mente vi, lilla moi. Så för en stor du Sofira? Fyrir mamma. Några bäger henne? Hon blivit så løyen alt igjen. Satt att säga världen är sin underlig. Hevur du eisne varnast da? Så lais vara folk hade vara gommel. Hon ikke gommel. Hon stod och gåna upp i loft. Og hva om det? Hon huxar bara om väckret och sovare. Nei, det ok nekk verre. Helt du vi får regn i morgen? Nej, kvar vet. Det var inte jag. Jeg vågna jeg vi finko regn. Annars vet jeg ikke. Annars var du inte kvärt. Jeg halte i färd under døvran. Börja med bil. Vi är ju tjun, inte så? Ja, men hva hoksa du fyrir der? Tjunafällar har avbyrda kvarjun öron och mävern har skyldu att hjälpa konen om hon av onkrar orsök hevet att trobult. Och nu vill jag hjälpa. Hjelpa kvarjon? Det är självande. Kvitt det? Det säger sig självt. Det är inte det. Oj, mer bæger ikke. Men jag helt... Mummi säger att du styrde för onkron. Så mannen var miskilt okkurst, og to vi mer bakar alls ikke. Men... Jag råkar inte helt rätt. Det känner jag av mig. Och vad ska det göra? Jag skulle inte ha grätt år om man vill styrta. Jeg fer opp i morgen. Jeg kunde kanskje fer opp i det, men snart til helten skulle boja. Gjør snart til som mat til døgn. Ja, vi bare skiftast om å gjøre mat. Men mommi, gåe, du sagt ikke alt om fruskrutt sjølvor. Hæ? Han huxar om Mummi, mamma. Ja? Hon är blivit trill runt i hötten hon. Nå, hva sier du?
Ja? Jeg kom jeg breda suppe. Å, takk. Hon er gjørt ur grasskare. Hon ser leskelig ut. Mobi, mamma. Hæ? Du renner så kjøtt at det nesten ikke feit i atter. Jeg sa det ikke. Si meg, hvor skunda du der så? Nu er det 2 dager siden jeg sa det. Sa hva? Ja, altså, i grunden er det løntarmål. Jo, så? Stinky, færre sted. Du hever ikke noe med det. Jeg hukte bare at det grasker er utrolig størst. Er grasskare? Nu varst du løntarmålet. Det kan være. Ja, vi hilde det løgnelig til jeg atle at jeg skulle komme øverst av ødel. Men nu har vi Stinky funnet det. Jeg kan ikke si annet enn at det største landamålet jeg har sett. Hvor er nå? Hver får Stinky? Hei! Hva fører det? Åh, som det er størst. Vekser det enn? Jeg vet ikke. Hetta var våre som landarmal. Nu skiljer betur hvor du var så løyen. Er det etande? Ja, sjálvande. Vi kom ganska fält då. Du og dine pengar. Er det nå mykje til å ha et år? Kanskje vel det oppåt større? Men onkel kan komma och stjäla då. Nu i stinker jeg seg at det kommer kjøtt alle mumideler rennande. Og så vær. Folk ur öllum mumidalen kom at hitja og undrast av at ha overstora graskar. Orsaka! Kunne du sagt meg hver jeg finner det overstående grasskare? Kom vi mer. Det må börja till tiden att törn. Vi kan se folk gråpa till alla stämmer. Høykas mer negv. Jag säger att min mamma hon skulle kräva ätskog och pengar. Vi er ikke butter. Det var just det mamma och pappa också säger vi med. Men jag hade till han som är buttor. Kannare. Jeg halde du er offeren. Takk, takk. Høyka! Det er negv større enn jeg vant deg. Og hoksa der, det vekser enn. Her må være nøyet ved en nærre visendelig eller kanning. Her kom utrolig nek folk at hitja. Nu må min mamma via giten. Sier meg, hvor først du ikke inn og letja det, mamma og pappa? Ja, nu ferdig. Jeg må si at det er en kjel til langt når jeg sitter av værhalt i hver natt. Takk etta. Jeg vågner graskere kjøtt kjøfst av veksa. Så jeg må si, God natt. god natt, mummi. Jeg bjør 100 gullmynter. Hæ? Ja, 4 grasskare sjálvande. Nei. Ha? Jeg skiljer lærnen av tiden her en annan kjeipare, men så sier vi 200 mene. Betta graskar og kona min, og jeg husker ikke om vi selja.
Låt mig få år och han har beina vägen. Kvar är hon? Vi husker om å være ved hus og rotta. Men vi kunne ikke selge græskære, så vi at lakkene eta det. Ja, brått sverska äta slukt listaverk som hatta. Brått sversk. Ja, till läge. Hoppa sig! Det är mitt om natten. Nu må jag räcka. Mamma, pappa. Vad är det? Vad är det? Nej, inte. Men nu är jag verka. Du, jag är självvandig. Tack för det. Han ser att du svär. Det är borster. Vad säger du? Kvar är det? Kvar! Här är det. Tunntjaue kom åter. Ta nu oss sammen! Tutt barstra stinker. Stekka stinker. Leit ni rev. Nej, aldrig emot gräskär! Risa græskar hei så harst skal at det bærer ikke til å skjere det ved knuive. Mummi pappa nødst å båre hål ut. Gjørst en rattelig græskarvarsla, her alle mætser var gjørst og græskare. Her var bare græskar tersta, græskar morgen, græskar soufflé, græskar kaka og græskar saft. Listeligt. Det är bästa gräskär är näkrande jag smaka. Pura sant. Ja, hetta smakar sannliga väl.
Lutla Mui hei spurst om hon kunde få skale, så hon kunde gjøre seg en lille husbords ut. Og av veggen var enn så fratta grasskar etter at hon alltid kunde få seg en gåan bita om hon ble sveng om nottena. Nu søvan li og så stortlig hon vær og Mumi. Så kommer tid at nu og klappe